Hei, jeg er Charlie. Og dette er været i Merida, den dagen ytringsfriheten skal markeres i Paris. Jeg vil anbefale alle å spre mest mulig karikaturer og andre bilder mot islam og mot religion og mot kontroll og begrensning av ytringsfrihet. Det blir 15 grader i Merida i dag, det blir det i morgen også, og så skal det stige til 16, men det skal ikke være noen vare glede, for det skal ned til 14, og så kommer det regn. Det er elendig stilt i Europa med ytringsfriheten. Muslimene herjer. I Stavanger der herjer regnet og haggelstormer, og gjør det ikke noe særlig trivelig der heller. Nei, kom dere ut og protester mot islamistene og deres undertrykking av ytringsfriheten. Thank you.